Den andre typen funksjoner som man kommer bort til i ungdomsskolen, er det som kalles for omvendt proporsjonale funksjoner. Og vi skal se litt på det her. Et eksempel på en sånn omvendt proporsjonal funksjon, det er den her. Y er lik, og så kan vi skrive 50, og så skal det være delt på x. Og deletegnet i GeoGebra er det som også brukes i Excel. Det er den her skråstreken som du får frem ved å trykke på Shift, den lille pila, og så 7. Ser du at det står en skråstrek der. Så vi skal da skrive inn y er lik 50 delt på x. Og da ser du at det dukker opp noe her som ikke ligner så mye på de her rette linjene som vi holdt på med til å begynne med. Standardvisen. Så flytter vi litt på det her systemet, så vi får det tilbake omtrent sånn som det her. Så går vi på den grafen her, og så kommer opp på grafen, egenskaper, og så viser verdien, det vil si funksjonsuttrykket. 50 delt på x. Fargen kan vi endre til blå. Og stilen til en linje med en tjukkelse på 4. Så det her er da det man kaller for en omvendt proporsjonal funksjon. Og det som kjennetegner en omvendt proporsjonal funksjon, det er at når man dobler x-verdien, så halverer man y-verdien. Og vi må zoome litt her for å se hva som egentlig skjer. Du ser at når x er lik 5, så er y lik 10. Der. Og når jeg dobler x-verdien til 10, så halveres y-verdien til 5. Så en omvendt proporsjonal funksjon skjer på en måte det motsatte av det som skjer med en proporsjonal funksjon. Når x-verdien dobles, så halveres y-verdien. Og det kan vi jo skrive opp som en sånn huskeliste, likedan som for proporsjonale funksjoner. Når x-verdien dobles, så halveres y-verdien. Jeg skal se at det stemmer ved å vise en annen omvendt proporsjonalt funksjon. Så hvis jeg nå skriver inn en annen, y er lik 10 delt på x, 10 delt på x, så får vi opp en annen omvendt proporsjonalt funksjon. Den ligner, den har omtrent samme formen som den første, men hvis jeg nå zoomer litt inn her, så kan vi se at samme gjelder for den. Når x er lik 2, så er y lik 5. Og når x er lik 5, så er y lik 2. Vi trekker litt her, og så ser du at når x er lik 1, så er y lik 10. Og når x er lik 2, så er y blitt halvparten, altså 5. Og når vi dobler fra 2 til 4, så er y-verdien blitt 2,5. Så det gjelder altså uansett hvilken omvendt proporsjonal funksjon vi har. At når x-verdien blir dobbelt så stor, så blir y-verdien halvparten så stor.
Det var nesten umulig å se hva det stod der. Jeg er usikker på hvorfor. Nå mistet vi det vi hadde skrevet til å begynne med. Det der med omvendt proporsjonale funksjon. Men du har sett at jeg har satt navn på dem, og sånn at funksjonsuttrykkene egentlig står der, selv om de akkurat nå er usynlige. Når x-verdien dobles, så halveres y-verdien. Så ser du at så lenge vi holder oss på plussiden på x-en her, så vil y-verdien også være pluss. Men når vi går på nedsiden her, og x-en blir minus, så blir y-en også minus. Vi skal ikke bruke så mye tid på å se på det. Det kan du se på videregående skole hvis du fortsetter matematikk der. Vi kan lage en liten verditabell til denne funksjonen også. Eller de her to funksjonene også. Vis regneark. Så skriver vi inn da x-verdi. Y-verdi. Jeg kan skrive. Ja. Men nå kan vi ikke ta med 0, fordi hvis vi tar 10 delt på 0, så får vi egentlig bare tull. Det går ikke an å dele et tall på 0. Det er ikke noe mening i det. For at du får et tall som er uendelig stort. Så det er ikke mulig å dele et tall på 0. Hvis ikke det tallet da selv er 0. Så vi starter på 1. Og så fortsetter vi nedover med 2 og så videre. Hvis vi da tar og merker de der to, og så går ned til 12 igjen. Ja, vi kan gå litt videre faktisk. 16 kanskje. Så skriver vi inn funksjonsuttrykket, altså på den første var 50 delt på, og så den der verdien. Får vi 50 på den første cella, og så trekker jeg over sånn, så ser du at når jeg øker x-verdien fra 1 til 2, så avtar y-verdien fra 50 til 25. Og når jeg går fra 2 til 4, så avtar y-verdien fra 25 til halvparten av det, altså 12,5. Når jeg går fra 5 til 10, så går y-verdien fra 10 til 5. Og på den andre funksjonen så var det y er lik 10 delt på x. 10 delt på den altså. Da får vi de punktene der. Hvis jeg merker det her og så går på lag liste med verdier, så ser du at punktene ligger på den grafen. Sånn kan man vise det. Men for begge de der to så gjelder det at når x-verdien dobles, så halveres y-verdien. Og da får du en graf med et ganske karakteristisk utseende. Og den grafen der, og de funksjonene, de omvendt proporsjonale funksjonene, de har et matematisk navn, et spesielt matematisk navn. Vi kan si at slike funksjoner kalles for hyperbler. De kalles for hyperbler. Det er et matematikknavn for den type funksjoner som vi snakker om her. Det var det jeg ville si om omvendt proporsjonale funksjoner denne omgangen.